Så må du huske på at de skal inn I hver sin kontakt. Tror du dette går bra? Muligens. Du klar? Jeg klar. Jeg tror jeg tar opp nå. Ja. Ja. Jeg hadde ikke visst bedre, så jeg trodde det skulle være sånn. Nå slutter jeg å filme, så får du si fra når du skal lande. Ja, ok. Kroka, jeg oppe rundt av den. Jeg ikke ute I denne bløt myren. Så det ikke bare jeg som har ditt problem, eller dyr. Den trøste også.